Takk skal du ha, president. Jeg vil starte med å ønske Kristelig Folkeparti hjertelig velkommen i regjeringen. Det gir oss en flertallsregjering som gir trygg og god styring av landet. Og spesielt velkommen til min sidemann på Sørlandsbenken gjennom flere år, Kjell Ingolf Ropstad. En solid politiker med meningens mot som står godt i stormen. Det står det respekt av. Og president, det går bra i Norge. På tross av tøffe tider så har Solberg-regjeringen styrt godt og gjort de rette prioriteringene når det har vært nødvendig. Og resultatene er tydelige. Det skapes nye jobber i privat næringsliv, og ledigheten går ned. Sysselsettingsandelen øker, og færre står utenfor arbeidslivet. Skoleresultatene blir bedre, flere lærere, flere får læreplasser, og færre faller ut av videregående skole. Det satses stort på forskning og utdanning, og fokuset på gründerskap har løftet dette feltet betraktelig. Alt dette og mye mer er avgjørende for velferdssamfunnets forutsigbarhet og bærekraft. Og landet vårt har et godt utgangspunkt. Vi har produkter og teknologier i verdensklasse og gode eksportmuligheter gjennom EØS-avtalen. At Senterpartiet og miljøet i LO vil si opp EØS-avtalen er helt uforståelig, noe som gjør for tydelige tilbakemeldinger om fra næringslivet. Å si opp avtalen vil få dramatiske konsekvenser for tusenvis av arbeidsplasser i hele landet. Et eksempel fra mitt eget fylke er bildelfabrikken Chassix i Farsund, som eksporterer alt de produserer til Europa. Og for denne bedriften så vil det bety krogen på døra hvis sånt skulle skje. Heldigvis så har vi nå en regjering som forstår viktigheten av denne avtalen. Så, president, etter flere år i næringskomiteen og en rekke bedriftsbesøk, så er tilbakemeldingene fra næringslivet i hele landet veldig tydelige. Gi oss bedre infrastruktur, et konkurransedyktig skatte- og avgiftsnivå, påfyll av kompetanse og økt satsing på forskning og utdanning, så skal vi investere og skape arbeidsplasser. Og alle disse områdene har Solberg-regjeringen hatt fokus på så lenge den har eksistert. Og det har gitt gode resultater. Regjeringspartiene har økt samferdselsbudsjettene med 75% og lansert en ambisiøs NTP. De har opprettet nye veier som bygger veier raskere og billigere. Og at Arbeiderpartiet og SV og Senterpartiet kanskje vil legge det ned igjen er helt uforståelig. President, denne regjeringen har senket selskapsskatten, formuesskatten på arbeidende kapital og faset ut maskinskatten. Noe næringslivet også setter stor pris på, og som opposisjonen ikke snakker særlig høyt om i møte med næringslivet. Så president, jeg er stolt over denne regjeringen og alt det den har fått til, og er optimistisk på vegne av den nye plattformen. Den vil trygge velferdssamfunnet vårt i dag og inn i fremtiden. Og helt til slutt, president, så vil jeg sende en stor takk til alle de som skaper jobber i privat næringsliv. Velferdssamfunnet vårt er helt avhengig av dere. Takk.